Vi har som nevnt tenkt å trekke seerne også inn aktivt i disse programmene, derfor raskt over til en liten konkurranse. Det er to muligheter. Dere kan enten få dikte videre på de tre linjene vi brukte som eksempler for litt siden. Altså bruk dem som utgangspunkt for et lite dikt på 6-10 linjer. Dere står helt fritt til å gjøre hva dere vil med disse linjene, til å la diktet begynne eller slutte med dem, og til å la diktet være om hva som helst. Resultatet legger dere i en konvolutt som dere sender til NRK Fjernsynet Oslo 3. Merk konvolutten dikt eller udikt.